Ja, men hvis du ser antennen... Nei, nå tok det begynner å gå på opptak av en eller annen. Får du liksom bestemt høyden på nivå? Nei, jeg har dette lille vinduet her, som jeg ser på da. Et vindu er det, så ja. Har du sett motivet? Jeg ser jo på det lille... Lille der ser han om vi to er inne. Nei, jeg ser ingenting. Nei. Så det det lille vinduet som han kan se på? Det bedre enn at han må liksom se inn i noe og så. Stopp kamera. Men det en spesiell telefon som du må ha.